hjerte for. Det var mange mi som rullet på ei helg, andre som spiller man med blåsebær, og likte damer i mini og frekke moteklær. Lakk og lær. Og når helga kom, da var han full av sprut. Han tura frem og herja rundt. Han snurra rundt og væra sjekka mobil før han satt i vei ut. Landa helt til slutt på en hems. Han hadde trekspens, stilspens og felles kjøttdress, og hadde draget på jentegjengen. Charmerte alle de damer som kom i hans vei. Han var jo bygdas mobil, før han satt i vei ut.